Hei, velkommen til Økonominyheten. I dag skal vi ha teknisk analyse av Q-Free og Scandinavian Property Development, i tillegg til Statoil. Og som vanlig skal vi også se på indeksene og brentoljen. Det blir litt senere i sendingen. Aller først skal vi starte med utviklingen på Oslo Børs. Og det starter jo med en liten oppgang, men siden så har det falt tilbake, og nå står det i rødt. Hva er det som skjer? Ja, det var en ganske kraftig oppgang da. Nesten 2% i de første timene. Nå falt det jo kraftig i går da. Men vi hadde et kraftig fall i går på over 2%, og det var et dårlig børsmarked i Europa, og det var også et veldig dårlig børsmarked i USA. Og det er ofte slik da, at Oslo Børs på en måte tar en rekyl opp igjen for å ta igjen det man tappte i går. Og slik var det også i dag, men markedet har ikke tålt det, og i løpet av de siste timene så har liksom da indeksen falt og falt og falt. Og vi har tippet under null, og er nå i negativt territorium. Så det er ikke noe positivt, og du kan si at hvis vi ser rundt om i verden også, så er det på en måte negativt på de europeiske børsene. Og jeg så også på da fremtidskontraktene for de amerikanske børsene, der hvor det var kraftig ned i går. Det tok seg litt inn på slutten av dagen i USA, men det var ned, ganske kraftig, rundt 1%. Og nå er da fremtidskontraktene viser at Dow Jones, for det er verdt da, hvis disse kontraktene slår inn, så ser det ut til at også i Amerika så vil det bli et fall på rundt oppunder 1% når børsen starter klokken 3:30. Så vi har en dårlig børsdag. Men har vi noen god grunn til god forklaring på det? Nei, altså jeg tror det er to ting. Hvis du ser på Oslo Børs, så det som kunne bety at det var en sånn litt negativ aura rundt børsen, det var det at oljeprisen siger nedover. De siste dagene så har oljeprisen falt rundt et par dollar per fat, og i dag ser vi det at det siger nedover igjen, så nå er vi nede på sånn 76,5 dollar per fat. Både for brentoljen og lettoljen, så vi har liksom gått under 77 dollar per fat, og det er et sig nedover. Så kommer det også flere stadig vekk, jeg vil si nesten hver dag, så kommer det da tyngre analytikere og eksperter på oljeetterspørsel, som sier det at nå frykter man at oljeprisen skal falle mer. Det har jeg fryktet i lang tid, men det har ikke slått til. Og at man kan se en oljepris helt ned på 60 dollar per fat, det er ikke bra for Oslo Børs, og det er ikke bra for Statoil eller andre oljeselskaper, og det er heller ikke bra for oljerelaterte selskaper. Men det er veldig mange andre som bruker mye olje og diesel og bensin til drivstoff, flyselskaper og andre, som har glede av det, slik at, men det på en måte skal være litt tyngre for Oslo Børs hvis oljeprisen faller. Og hvis det da på en måte er noe i et sig nedover, så er det negativt. Så det er spesielt for Norge. Men når det er utlandet, så er det to ting. Det ene er det at det fryktes, og man ser visse tegn på at store selskaper ikke tjener så mye penger som man har regnet med og lagt inn i regnearkene sine. Et eksempel kanskje Dell, som kom med sine tall i går og fikk medfart etter det. Ja, det er et godt eksempel. De fikk ha medfart, for at de kom med overskudd, men overskuddet ble kraftig redusert. Jeg tror det var rundt en halvering. Og hvis det kommer flere av den typen, så er det negativt. Og så er det det tredje store som på en måte er det viktigste av alt, og det er det at det er jo en redsel rundt om i verden nå, for at liksom veksten kommer ikke tilbake så raskt man har regnet med. Det blir vanskeligere i 2010-2011, og det blir vanskelig å få liksom full fart på børsene, fordi at liksom vi skal gjennom så tunge tider. Noen sier at det blir kollapser i banken igjen, ikke sant? Og liksom det er så mye som er gjemt ennå, skjelettene er i skapene. Og det har vi hørt lenge. Men akkurat nå så begynner det å bli litt for mange av dem som står frem og sier at ja, vi er ikke over, det er problemer, markedene vil ikke tas opp igjen, og vi har hatt en alt for rask kursoppgang. Og den raske kursoppgangen vi har hatt, den på en måte gjenspeiler at det blir bedre. Vi er over den verste krisen, det er ikke kollaps, men det tar tid. Så liksom du har en ganske sånn guffen negativ holdning i alle markeder. Hvis man ser på de europeiske børsene og de som uttaler seg der, og i Amerika, så er det mye negativt. I Oslo er det ikke det. I Oslo er vi ganske positive, ikke sant? Vi regner med en ganske god vekst i Norge til neste år. Noen snakker om 3% og så videre. Det synes jeg er høyt. Og ledigheten er lav. Og så har vi et par sånne yndlinger som er populære, som gjør at Oslo Børs på en måte var veldig kraftig opp i dag. Og det er som Yara, som på en måte ble banket opp, og kursene har fått kjempemye juling. Men Yara er liksom opp 3-4% i dag også, drar børsen opp. På størst volum faktisk, mest omsatt i dag. Ja, veldig populær aksje, folk satser på den, folk skal ha mat i verden, når de skal ha mat så må de dyrke, skal de dyrke så må de ha gjødsel, det er liksom budskapet. Og så ser vi at det er også et driv i Sidril, store riggkjempen, ikke sant? Den er liksom, kanskje går ned 0,5% i dag, men så er det plutselig opp 2-2,5% igjen. Og der vet vi jo at Sidril kommer til å tjene mye penger. Men det er klart at hvis kollapser oljeprisen og kollapser oljeserviceselskapet, så drar vi med seg Sidril. Men det er interesse for Sidril, det er en underliggende god interesse for Sidril. Folk kjøper og hamstrer Sidril. Hvis ikke da Fredriksen og Trøm gjør det, så gjør andre det. Og i Yara så er det åpenbart at de store investorene, de vil ha Yara. Så det har klart liksom å holde børsen på pluss i dag og skape interesse for børsen.
blant de store selskapene. Og så DNB får litt juling på grunn av emisjonen, som stor, 14 milliarder kroner. Og folk mente at det ikke var stor nok rabatt på emisjonskursen og så videre. Ja, altså kursen ble satt til 47 kroner og 30 øre. Det ble offentliggjort, eller bestemt i går. Det for høyt? Nei, men det har ikke noen betydning, for at summen av kursen du tegner og tegningsrettighetene skal utligne da differansen på den kursen vi har i dag, ikke sant? Så det bare et matematikk, har ingenting å si, men sånn det litt psykologisk reaksjon. Så i dag så det slik at oppgangen kanskje var litt sånn umotivert. Det var ikke liksom godt å forklare hvorfor vi skulle ta igjen alt som gikk ned i går, ikke sant? Hvorfor skal man det neste dag? Og så har man da litt interesse for de to selskapene jeg sa, og så har man også litt interesse for Statoil til å begynne med. Men nå har liksom den gått i minus den også, tror jeg. Så det en sånn, akkurat nå det litt uspennende, og så kan da noen være skuffet for at vi ikke tok igjen nedgangen i går. Men det ikke overraskende hvis vi da bare gjentar meg selv, hvis vi da ser på hva som foregår i utlandet akkurat nå, og da future-kontraktene i USA som peker ned. Så har vi også en annen variabel som jeg føler vi har vært innom, fått spesielt fokus denne uken, altså nemlig dollaren. For å se fra en litt annen side, vi ser i dag igjen at dollaren styrker seg både mot euro og da også mot kroner relativt kraftig. Ja, det et veldig godt poeng, Marius, fordi at vi ser jo det at kronen svekker seg mot dollar, kronen svekker seg mot euroen, ligger blant pluss minus null mot pundet. Men poenget jo det at i den grad det en korrelasjon her og en sånn sammenheng som klar, så sier jo folk da, og det vært slik ofte, at hvis dollarkursen faller, så stiger råvarer og oljepris og alt som hører med. Og hvis dollarkursen styrker seg, så skulle da speilbildet av det være at de faller. Og det klart at hvis dollaren fortsetter å styrke seg kraftig, hvis det gjør det, hvis, det mange som ikke tror på det, men hvis dollar fortsetter å styrke seg mot kroner eller mot andre valutaer, mot euroen, så må vi regne med å se et fall i oljeprisene, vi må regne med å se et fall i da råvarepriser, enten det aluminium eller kobber eller hva det måtte være. Så alle som da har tjent masse penger på at råvareprisene eller råvareaksjene da, har gått i været, fordi at dollarkursen har falt, og hvis det en korrelasjon her, liksom at det en klar sammenheng, så kan man risikere at man får et nytt prisbilde. Og da på en måte det enkleste å følge med jo da oljeprisen. Så får du en kraftig økning i dollarkursen, så må du kan regne med et fall i oljeprisen. Og det ikke bra for Oslo Børs. Så det mange faktorer, og akkurat nå så det vel flere negative enn positive. Et selskap som du kjenner godt, men ikke i lenger. Da kan jeg snakke om det. Ja. Kom med tall i dag. Det nemlig Hurtigruten. Nei, det skal vi i hvert fall ikke snakke om. Nei, det skal vi ikke snakke om. Vi kan ta det med. Den ned 4,6% etter en relativt kraftig oppgang i går. Står akkurat nå i 4 kroner og 69 øre. Men selskapet vi skulle snakke om, det Gyldendal. De kom med tall tidligere i dag, og det fortsatt rødt. Noe bedre enn på samme tid i fjor, men fortsatt rødt. Ja, jeg bare så tallene. For meg så det som det var noe bedre enn i fjor i resultatet faktisk. Men de har mistet en del salg på skoleboksiden. Men i forlagene så avgjøres alt i fjerde kvartal i forbindelse med julesalg og sånn, så det da liksom pengene skal tas inn. Så hva det blir på årsbasis, det vet jeg ikke, men... Det fjerde kvartal som blir mest interessant å følge med. Ja, for da liksom folk skal ha bøker til julepresanger, og veldig mye avgjøres i julesalget, men de jo presset. De presset på marginen, så salget ned, topplinjen ned, og de blir presset på at det som de tidligere solgte av skolebøker, det går nå direkte fra, altså skoler kjøper direkte fra kommunene, mye av det salget, så det borte. Så jeg vil si at det ikke så lett å være i forlagsbransjen, fordi